Hvis du først blir vant til å spise surdeigsbrød, så vil det meste av annen type brød bli litt stusslig i forhold da. Velkommen til Nordbygda brød og sirkus. På denne kanalen her så skal vi bake brød. Vi skal eksperimentere med metoder, med ingredienser, og rett og slett ha det moro og prøve å samarbeide litt da. Men siden dette er den første videoen vi legger ut på ordentlig, så tenkte jeg at det var naturlig å starte med å vise hvordan jeg lager surdeigsbrød da. Hva er det vi snakker om når det er snakk om surdeigsbrød kontra et vanlig brød? Det er jo rett og slett at vi bruker en surdeigstarter i stedet for vanlig gjær. Så det gjør det jo til en ganske annen prosess. Selv om selve bakinga kan være litt lik, så er det noe med hevinga da, som vil skille seg ganske markant ut fra det vi er vant til. Fordelene da med et surdeigsbrød er jo mange. Det første er jo smaken. Hvis du først blir vant til å spise surdeigsbrød, så vil det meste av annen type brød bli litt stusslig i forhold da. En annen ting er holdbarheten. Et vanlig brød, ja det varer jo noen dager da, men etter en dag så begynner det å bli ganske turt og stusslig. Mens et surdeigsbrød gjerne kan være på sitt beste etter 3 dager, og helle enda lenger ved riktig oppbevaring. Så ingrediensene vi trenger i dag da skal vi ha 750 gram vanlig kvetemjøl, 250 gram finmalt fullkornsmjøl, 200 gram med surdeigstarter, 20 gram salt, og så skal vi ha 670 gram med vatten. Og det med vattnet kan jo virke litt merkelig at det oppgis i gram, men grunnen til det er at vi har noe som heter bakersprosent. Og det går rett og slett ut på da, at vi regner oss fram til de forskjellige ingrediensene i prosenter da. Og 100% er alltid den totale mjølmengda. Så i den oppskriften her, så er det jo da totalt 1 kilo med mjøl, som da er 100%. Og når vi da bruker 670 gram med vann, så vil jeg si at vi har 67% vann da. Eller hydrasjon som det heter på YouTube. 67% hydrasjon, vi skal ha 2% salt og 20% surdeigstarter. Så det er oppskriften i bakersprosent. Da er det veldig greit å gjøre om oppskriften. Veldig greit å justere oppskriften etter hvert da. Så vi starter med å blande surdeig og vann. Passe på å få blandet surdeigen godt ut i vannet før vi tilsetter mjølet. Og da skal det bare eltes fort sammen. Som dere ser så bruker jeg kun høyre hånd. Et annet godt tips her er å holde fingrene på høyre hånd samlet, sånn at du slipper å få mjøl mellom fingrene og overalt. Vi lar deigen hvile tildekt i 30 minutter, og da vil jeg se etter de 30 minuttene at deigen allerede begynner å henge litt bedre sammen. Det jeg alltid gjør da, det er at jeg elter i 10 minutter. Så når jeg har eltet i 10 minutter da, så kan vi jo sjekke litt at deigen begynner å henge godt sammen. Ta det som kalles en sånn vindutest, at det skal gå an å lage et vindu ut av deigen. På det tidspunktet her, når vi elter for hånd, så er det ikke nødvendig å ha et perfekt vindu, altså sånn tynt lag som du kan se gjennom. Men det skal være litt på vei da, så vi er sånn halvveis i danningen av et godt glutennettverk. Resten av utviklingen nå, det skal rett og slett tida ta seg av. Så skal vi også gjøre det som kalles for stretch and fold da. Eller vi skal rett og slett strekke deigen og legge den over seg selv. Og det kan vi nå gjøre hver halvtime i 2 timer. Så altså 3 eller 4 sånne stretch and folds. Det som også er veldig lurt å gjøre da, når vi er på det punktet her, når vi skal sette det til heving, når vi er ferdig med eltinga, er å skjære av en bit av deigen, og legge den i et glass eller et desilitermål og markere med en strikk hvor mye deigen har hevet. Så min erfaring da, er at deigen burde heve sånn ca. 50%. Det vi skal gjøre nå da, er at vi kan tømme deigen ut på bakebordet og bare lett forme det sammen til noen baller og legge dem så de får hvile i ca. 20 minutter. Etter 20 minutter da, så er det å forme de her brødene. Og da ser dere hvordan jeg liker å gjøre det her. Jeg drar ut ene kanten og legger over mot midten. Drar ut motsatt kant, legger over mot midten og gjør det på de 2 andre kantene. Så ruller en rett og slett over seg selv og
Når vi da har kommet nesten til slutten, så er det bare å flippe den over så du får den siste biten under brødet. Så kan vi dra emnet mot oss for å stramme det opp litt. Og nå pleier jeg på å heve i kjøleskap. Og vi skal heve det i en eller annen form for hevekurv. Det kan ha på litt mjøl på emnet før du har det oppi forma. Og jeg pleier på å heve da med det som vil bli bunnen opp da. Så den pene siden skal ned. Og nå er jo deigen har en ganske god romtemperatur, så derfor så vil den da fortsette å heve en stund etter at vi setter den i kjøleskapet. Jeg pleier på å la den stå over natta, men den kan stå opp til et par døgn. Så nå har vi jo da tatt brødet utad fra kjøleskapet dagen derpå. Og som dere ser her da, viktig å huske på at det er jo da bunnen som er opp. Så det er egentlig bare å snu forma og kanskje dempe litt med andre hånda. Sånn at du ikke slår all lufta ut av degen da. Men den skal slippe ganske lett fra det her håndklet. Når vi har kommet så langt, før jeg setter i ovnen, så er det viktig å lage et snitt i brødet. Det er fordi at når det her brødet hever, så vil det jo utvide seg ganske mye, og da har vi litt mer kontroll over hvor det utvider seg da, så vi får et penere brød. Så kan dere jo prøve dere på å lage noen sånne her pene mønster på den andre siden. Vi kan si at vi har et funksjonelt snitt, altså der vi vil at det skal sprekke, og så kan vi ha sånn pyntesnitt i tillegg da, og det kan bli ganske kreativt. Så nå i dag så er jo det dekorative snittet mest for pynt, men historisk sett så var det vel også brukt for å, da alle stekte brødet i samme kommunale ovn, at de da kunne identifisere sitt brød da. Så det er jo en idé å prøve å finne sitt eget lille symbol. Da kommer vi til selve stekeprosessen. Her i Nordbygda Brød og Sirkus så har jeg jo en ovn som er spesiallaget for brødbakst. Men du kan få til et like bra resultat i ovnen din hjemme hvis du følger det her ene tipset. Det du kan gjøre er å sette en ildfast form inn i bunnen av ovnen en halvtime før brødene skal inn, sånn at det blir godt og varmt. Da vil du ha mye damp i ovnen når du setter inn brødene, og du vil fortsette å produsere damp mens det steker. Det du da gjør er at du tar ut denne ildfaste formen etter ca. 20 minutter. Fordi da har brødet gjort unna hevinga i ovnen, og nå skal vi da egentlig bare få farge på brødet. Så stekeprosessen er da 20 minutter med damp, 10 til 20 minutter uten damp. Og da er det jo egentlig bare å ta ut brødene og sette dem til kjøling, og lykke til. Dette var da en kjapp gjennomgang av min metode å bake surdeigsbrød på. Det finnes mange andre metoder, det er mye vi ikke har gått gjennom, så sleng gjerne inn en kommentar hvis du har noen gode tips eller kommentarer. Og så vil det komme mange flere videoer etter hvert, hvor vi går i dybden på de her forskjellige metodene og teknikkene. Lik gjerne denne videoen, og abonner på kanalen for å få med deg alle de andre videoene som er på tur. Klippet av sånn strekkbrett, strekk og brett. Strekk og brett. Velkommen at... Hva var det het? Er ikke det greit?